Det første som møter deg i et laboratorium fareskiltet på døra. Det sier deg at dette rommet ikke som andre klasserom på skolen. Laboratoriet inneholder kjemikalier og utstyr som kan være farlig dersom du ikke behandler det på rett måte. Denne e-forelesingen skal fokusere på en del av de tingene du må ha kjennskap til før du begynner å arbeide i et laboratorium. Et laboratorium skal være ryddig og rent og oppfylle kravene til helse, miljø og trygghet. Kjemikalier skal lagres trygt. Noen kjemikalier må vi behandle med ekstra trygghet. Dette gjelder følgende kjemikalier. Giftige eller brann- og eksplosjonsfarlige kjemikalier. Kjemikalier som ikke tåler lys eller varme. Kjemikalier som kan reagere med hverandre, dersom de blir oppbevart sammen. Kjemikalieskapene bør være plassert i egne forberedelsesrom, slik at læreren kan ta ut passende mengder av de stoffene som skal brukes. Bruk alltid labfrakk for å beskytte klæet, og for å forhindre at du drar med deg stoff fra forsøket ut av laboratoriet. Bruk alltid vernebriller, eventuelt ansiktsskjerm når det påkrevd. I noen forsøk må du bruke hansker som tåler de kjemikaliene du jobber med, eller som isolerer mot varme eller kulde. Gjør øvinger i avtrekkskap eller under punktavsug for å beskytte deg mot gasser, sprut og gneister. Forbrenning som skaper skadelig røyk skal gjøres i et avtrekkskap eller under punktavsug med tilstrekkelig avtrekkskapasitet. Hantering av farlige kjemikalier i pulverform bør også skje i avtrekkskap, slik at du ikke puster inn støv. Verneutstyr nødvendig, men det også viktig å bruke riktige arbeidsteknikker. Hold mus over punkter for å se noen eksempel. Alle kjemikalier skal være merket. I Tryggleiksdatabladet finner du informasjon om risiko og tryggleik. Opplysningene om alle kjemikaliene på laboratoriet skal være samlet i permer. Der kan du finne det Tryggleiksdatabladet som gjelder for det stoffet du skal hantere. Vi gjennomgår Tryggleiksdatablad i en egen e-forelesing. Til tross for alle forholdsregler går det av og til gale, og da må du vite hva du skal gjøre. Syrer og baser etsende, og dersom du får det på hua, skal du straks skylje med vatten. Ved syresprut i øynene må det skyljes lenge med vatten. Du kan bruke handa til å la vatten fra springen renne forbi øynene, eller du kan bruke øyeskyljer. Basiske væsker spesielt farlige for øynene. Selv svak lut kan gi skader. Og i tillegg til å skylje med vatten, må du oppsøke lege dersom du har fått lut i øynene. Dersom du får større mengder syre eller base på kroppen, skal du straks ta nøddusj. Ta av deg tilsølte klær. Kuttskader på fingrene må skyljes og forbindes umiddelbart, slik at såret ikke blir forurenet med farlige stoff. Dersom du brenner deg, må du straks avkjøle med vatten. Skyl deretter lenge i lunket vatten. Bruk gjerne begerglass eller bytte med vatten. Søler du på huden, så skyl godt med lunket vatten. Søler du kjemikalier, skal du tørke opp raskest mulig. Si fra til læreren dersom du har søla. Ved alle skader skal du straks si fra til læreren om hva som har skjedd. Når du er ferdig med arbeidet, skal du rydde og vaske etter deg. Avfall skal hanteres på riktig måte. Av omsyn til miljø og helse skal ikke kjemikalier kastes i vanlig søppel. Spør læreren om hva du skal gjøre av restene når du er ferdig. Dersom noe så ufarlig at du kan helle det i vasken, skal du uansett spyle godt med vatten. Annet avfall, som til dømes knusglass, skal i egne beholdere, og brennbart avfall skal i merke beholder med lokk. Husk at alt utstyr du har brukt skal tilbake på sin faste plass, slik at andre brukere finner det når de skal ha det. Kjemikalier og utstyr på laboratoriet kan være farlige. Derfor må du følge tryggleiksreglene nøye.